Lars-Arne Nilsen. På mandag så kommer jeg her på besøk, årets første treningskamp på Hødvoll. Hvordan vil du legge opp planen til den kampen? Nei, det blir en vanlig treningskamp. Det er jo siste kampen før vi reiste til La Manga, og da, på La Manga så blir det jo to veldig viktige kamper for oss. Vi får se hvor vi står i forhold til Adeccoliga mot seg, men på mandag så skal vi forhåpentligvis spille en god kamp, og det blir jo den siste sjansen, som sagt, for de fleste til å vise seg frem og melde seg på i en kamp om plass på laget. Hvordan vil du disponere laget når du setter opp startoppstillingen? Hva du tenker om du kjører fullt lag første gang, eller vil du ta to lag som er hjemmegod? Nei, det har ikke vi helt tatt stilling til. Nå fikk vi jo en skade i dag på en Victor, så sannsynligvis er vi ikke med på mandag i hvert fall. Vi vet ikke helt hvor alvorlig det er, og så er Eirik Helten ute en stund til. Kristian Mark er litt usikker på, så vi får ta en liten runde med deg først, og så får vi... Vi skal uansett stille et bra lag på de første omgångene, men om vi... Men lagoppstillingen, den får vi tenke litt på. Kasim er tilbake på Hødvoll. Hva slags rolle vil han få på mandag? Nei, vi må jo sette han der vi har brukt han. Brukt han før, og se hvor han ser ut. Det er jo veldig kjekt å få han tilbake. Det er jo en miljømann og glad gutt, og de fleste synes det var veldig kjekt å få han tilbake. Så vi får se hva form han er, og det får vi jo forhåpentligvis se litt på mandag. Litt om Steffen Moltu. Rykende ferske treårskontrakt. Beita i forrige sesong. Hvor viktig var det? Nei, det er veldig kjekt at Steffen blir med videre. Han visste jo allerede i sin første sesong at han har god Adeccoliga standard. Han har på en måte alt som skal til for å ta enda et steg hvis han vil. Det er bare å møte opp på Hødvoll klokka 6 på mandag, så braker det leis for Hødvoll sin del.